Mandag 30. oktober ble Bibelen i Kjell Arild Pollestads oversettelse lansert på Litteraturhuset i Oslo. Forlagssjef Håkon Harket i forlaget Press presenterte stolt oversetteren og hans verk, vel vitende om at første opplag snart er utsolgt. Oversetteren selv gav en engasjert forklaring på hvorfor han mener det er nødvendig med en ny bibeloversettelse. Da er altså spørsmålet om man kan bruke konjunktiv fremdeles på norsk. Det brukes i dag på norsk bare i banning. Man sier faen ta deg. Det er konjunktiv. Og det er også like viktig å bruke en sånn form i bønnen. Komme ditt rike. Det er konjunktiv. Og der hadde Lars Roar Langslet et godt eksempel på forskjellen hvis man sier la ditt rike komme, sammenlignet med komme ditt rike. Man kan sammenligne med leve kongen. Hvis man sier leve kongen, da ønsker man alt godt skal tilflyde kongen, ikke sant? Hvis man sier la kongen leve, da står han jo allerede på skafottet. Og vi ber om at han ikke må bli halshugget. Ikke sant? Og derfor så, hvis vi skulle si la faren ta deg, det er ikke mye trøkt over banningen, ikke sant? Men det som skjer i banningen skjer også i bønnen. Bønnen blir svekket med dette la, denne lalla-versjonen som Lars Roar Langslet kaller den. Og når vi sier la ditt rike komme, så er det grunn, så sier vi legg ikke hindringer i veien for at ditt rike skal komme. Mens det er når du kommer ditt rike, det er meget generøst sagt. Så det er jo ett sted vi har konjunktiv fremdeles i bibelselskap, og det er den ammonitiske velsignelsen. Herren velsigne og bevare deg. Herren velsigne deg. Det er konjunktiv. Så det er hos meg ganske mange konjunktiv i teksten der. For det er jo ikke uforståelig. Det er en form som absolutt fortjener å leve i litteraturen videre. Så nå håper jeg at dere vil finne deres farve og ha glede av denne nye Bibelen, som jeg selv er, må jeg si, meget stolt av. Det er den beste tid jeg har levd, og jeg har aldri følt at jeg har gjort noe så nyttig som da jeg satt og arbeidet med det. Og så er at den er blitt så vakker, det skylder vi forlaget, og det skylder vi ikke minst Rune Døgi en stor takk for. Takk for oppmerksomheten. Pollestad og forlaget Press Bibel kommer i de liturgiske farvene og med nyutviklet font for optimal lesbarhet. Kjell Arild Pollestad er strålende fornøyd med oversettelsens mottagelse. En oversetterbragd og en begivenhet, skriver blant andre Sant Olav Tidsskrifts anmelder Carl Gervin. For meg var dette en stor opplevelse, å oppleve at så mange var interessert og, i denne nye Bibelen, som jeg har hatt en stor glede av å arbeide med i 5 år. Og grunnen til at jeg begynte med dette arbeidet var jo at jeg var misfornøyd med de oversettelsene vi hadde. Jeg synes ikke at de tok nok hensyn til at Bibelen er rik på poesi. At denne poesien kom ikke godt nok frem. Og jeg synes også at den oversettelsen var nok så fjernt fra egentlig ordlyden i originalspråkene, grunnspråkene. Ja. Så jeg har prøvd å komme så nær grunnspråkene som mulig, altså ord for ord, kan man si, samtidig som jeg har ville prøve å få frem mer av poesien. Og for eksempel i oversettelse av Salmenes bok, så har jeg lagt stor vekt på at dette skal kunne synges uten for mange komplikasjoner. Mai tron latam lechol amalo she'amar tachat ha'shamesh tachat ha'shamesh